Velkommen til podkasten Villmarksliv. Mitt navn Halvard Lunde, og jeg redaksjonssjef i bladet Villmarksliv. I dag går turen til Østmarka, et viktig tur- og naturområde for mange i Oslo og kommunene rundt hovedstaden. Og med oss i studio har vi en som kjenner Østmarka kanskje bedre enn de fleste, nemlig Even Saugstad. Han forfatter av flere lokalhistoriske bøker, blant annet Østmarka fra A til Å, og 50 historier i Østmarka. Han har også drevet Markastua Sandbakken i Østmarka i over 10 år, og nå driver han med foredrag og forfatter, og du kan lese masse av det han har skrevet på bloggen østafor.no. Even, velkommen til podkasten Villmarksliv. Takk for det. Du må nesten starte med å plassere Østmarka inn på Norges karte, og kanskje fortelle litt om hvorfor Østmarka er viktig for mange. Ja. Det er lett for meg, Rød, som er så glad i Østmarka. Ja. Det er jo den vakreste marka vi har rundt hovedstaden. Da. Østmarka ligger øst for Oslo, toucher inn til de meget befolkningsrike drabantbyene i Oslo øst. Og så strekker den seg da langt østover, ja. Nesten helt til Øyeren, og inn mot nord. Da kommer du godt inn i Lørenskog til Losby, som mange kjenner, og Ellingsrud-Karjeven-området, og sørover der langt ned i Enebakk. Ja. Stor mark. Ja, og det er mange folk, som en million pluss, som bor rundt marka. Ja, jeg vil tro det at det liksom, ja, for hvis vi snakker hele Oslo-marka, så er det godt over en million som har dette innen rekkevidde. Ja. Og når vi sier innen rekkevidde, så er jo Østmarka veldig lett tilgjengelig, og særlig den delen som ligger inn mot Oslo. Ja. Og mye, lett tilgjengelig og mye brukt. Ja, og da kan vi kanskje starte med å snakke om litt sånn innfallsporter og startpunkter. Ja, det er mange parkeringsplasser heldigvis opparbeidet, tett ved marka. Greit utgangspunkt. Så under pandemien så var disse parkeringsplassene helt overfylte. Ja. Og på gode skisøndager også overfylte parkeringsplasser. Men ved å starte med T-bane eller buss, så får du plutselig en mye mer spennende tur. Da slipper du å komme deg tilbake til utgangspunktet. Mm. Så jeg pleier ofte å si Ellingsrud for eksempel, ta T-banen til Ellingsrudåsen, og da kommer du rett og slett, ene utgangen fra T-banen der går rett ut i Østmarka, da er det ikke mange meter før du er ordentlig inne i skogen, hører fuglesang, ser blåmerka stier eller rødmerka skiløyper, og har skogen din rekkevidde. Og det å gå da gjennom en liten skalk av Østmarka, havne opp på Skullerudstua for eksempel, Skullerud T-banestasjon, linje 3 hjem igjen, fin tur. Mm. Og hvis du tar buss, så kan du starte for eksempel med å ta bussen til Krokol. Bussholdplassen der ligger rett ved marka, så i det du går av bussholdplassen så har du en golfbane som du går over, og så er du i Østmarka. Mm. Du kan ta for eksempel returnere mot Skullerud eller mot Ellingsrudåsen som vi snakket om. Så det er mange muligheter, og det går en bussrute rundt hele Østmarka, så hvis du vil ut på langtur, så ta bussen til langt ned i Enebakk eller til Rælingen, Flateby, og ta turen tilbake igjen til Oslo. Mm. Ja, gode tips. Men en som aldri har vært på tur i Østmarka, eller kanskje sjelden, eller aldri er på tur i skogen, har du noen enkle ruteforslag til en nybegynner? Hvis du skal ha med deg nybegynnere på tur, og du selv er litt mer erfaren, så jeg tror nesten jeg hadde gått opp turen på forhånd og sjekket at det ser greit ut. Ja. Og så er det noe med, særlig hvis du har med unger på tur, så er det noe med å ha et fint, spennende mål. Ja. Og det å legge turen til en av de mange godkjente bålplassene, for eksempel, hvor du kan fyre bål, grille pølser, populært både for små og store, eller touch innom en markastue. Jeg driver gjerne reklame for markastuene, siden jeg selv har vært markastue driver i mange år. Innom en topp av et eller annet slag, fin utsikt, det er aldri feil. Og så har jeg begynt å bli såpass feig at hvis det plaskregner, og du har bestemt deg for tur, dropp det. Ja, for hvis du har med uerfarne, ja, som er på tur for første gang, ta en god solskinstur, og ikke for langt, og ha med deg et godt kart, og legg gjerne turen litt utenfor allfarvei, men hold deg gjerne til blåmerka stier i aften i første omgang, tenker jeg kan være et godt tips. Ja, men kan du beskrive litt naturen i Østmarka? Østmarka er geologer som har greie på sånt og sier at her er det istida som har spilt sin viktige rolle. Right. Isen har dratt seg i retning nordsjør. Det vil si at du har veldig mange daler og åsrygger som går i retning nordsjør. Når jeg snakker med folk som
Sogner til Nordmarka, og kanskje bare en sjelden gang toucher innom Østmarka, så sier de, nei, Østmarka orker ikke, der det bare opp og ned. Og det stemmer jo hvis du går da, starter for eksempel på Ulsrud Bøler, og skal inn til Mariholte, ja, da må du opp noen bakker, og ned noen bakker, og opp noen nye bakker, og ned noen nye bakker. Så det kan bli mye opp og ned hvis den går øst-vest. Ja. Men hvis den går nord-sør, eller sør-nord, så følger du åsryggene, eller følger dalene. Så det er helt klart å anbefale hvis den vil ha det litt lett da. Mm. Som vestlending så er jeg glad i fjelltopper, men det er ikke det mange av i Østmarka. Men det har jo noen topper og noen utsiktspunkter. Mange utsiktspunkter og noen topper som nesten toucher opp til 400 meter. Det er vel 398 meter det høyeste toppen. Området innfra Marikollen i nordøstlige hjørnet av Østmarka, ikke så langt fra Lillestrøm-området, der parkerer du der, så kan du ta tre topper på 397, 98, 99 i løpet av noen timers tur. Så det er fin toppturområde, og hvis du vil ha, ja, Barlinåsen, som er den høyeste toppen i Østmarka, er faktisk ikke så veldig mye å skryte av utsiktsmessig, men Bjønnåsen og Ramstadsjottet, ja, kjempefin utsikt. Blåmerka stiger helt opp. Mm. Kommer du fra andre siden, fra mer nord, eller sør, sørvestsiden av marka, så er Tonekollen inn fra Vangen skistue, kjempeutsikt. Mm. Fin og lett tur opp, du kan følge skogsbilvei de første 3-4 kilometerne, du kan proviantere på Vangen, som har noen av de beste kanelbollene i Østmarka, og så er det da greit tur opp til Tonekollen, og fin utsikt, og samme fra Kjæringhøgda og fra Tømmerås. Mm. Pandemien og har sagt siste året har jo gjort at veldig mange som vil ut på tur og overnatt i både hengekøye og åpen himmel og i telt. Finns det noen sånne åpenbare flotte plasser man kan, eller bør legge turen til? Ja, nei, det er mange fine plasser, og når du har hengekøy så kan du jo, da trenger du kanskje kresen på om det er litt stubber og røtter og fjellrabber. Du trenger bare to trær som er sånn passelig avstand mellom hverandre, så det er jo lettere egentlig da. Jeg synes det alltid er hyggelig å ligge i nærheten av vann, og du er litt avhengig av å ligge i nærheten av bekk i hvert fall for å få noe drikkevann, og alt vann i Østmarka kan drikkes. Mange er skeptiske til det også, men det er klart det er en og annen lemmen eller mus eller elg som ligger og dør et eller annet sted som kanskje kan forurense, men rennende vann i Østmarka, det kan du drikke. Det er ikke noe landbruk som forurenser, ikke noe industri som forurenser. Så det legger seg i nærheten av bekk eller vann er jo alltid fint, og med telt så er det jo litt mer storforlangende i forhold til at det er sånn tålelig plant underlag, men i hvert fall den delen av marka jeg best kjent inn fra Sandbakken, Eriksvann, Tømmerolkjern, Skjellbravann, veldig fine læreplasser å finne. Og så gjelder det å komme kanskje litt utenfor, ja, litt utenfor Alfarvei. Mange har helt sikkert gått rundt Nøkkelvann. Mm. Og det er som å gå Sognsvann-Ullevålseter på en søndag, egentlig. Fin og grei tur, og du slipper av kart, og du slipper å være redd for å gå der vil og måtte grave deg ned, holdt jeg på å si. Men skal du ligge ute, eller få en litt fin tur som du ikke går helt i kø, så kom deg litt vekk fra de hovedtrasséene. Mm. Og Østmarka er jo full av vann. Veldig mye vann i Østmarka. Små og store vann, så det er jo lett å finne et par kartet som er litt utenfor de største løypene. Ja, og så skal du være opps på at det er noe drikkevannskilde, men heldigvis ikke så mange som en gang i tida var. Du har Elvågavassdraget, som med unntak av helt nordlige delen av Nord-Elvåga er fritt, så må du holde deg unna det når du telter. Men før så var jo liksom både Nøkkelvann drikkevannskilde, og nesten hele Losbyvassdraget ga drikkevann til Romerike, så da var det veldig mange teltingforbudt, rastingforbudt skilt, og det slipper vi heldigvis å ta hensyn til i dag. Og hvis den vil bo litt mer komfortabelt, så har han jo Losby Hotel i nærheten, men det finnes jo litt enklere og rimeligere løsninger, sikkert. Jeg ligger både på Losby Hotel, og det er veldig flott. Ja. Når vi bodde på Sandbakken, så hadde vi det vi kalte hytte-til-hyttetur. Da gikk vi døra på Sandbakken og på ski, og noen timer etterpå så satt vi skia utenfor på Losby og spurte hvor skistallen deres var, og smører om, og det visste de ikke hva det var, men bortsett fra det så fikk jeg et veldig god både rom og middag der. Så, jo, da Losby går bra, men DNT-hyttene, som de fleste kjenner, og kanskje de fleste forbinder en DNT-hytte og den selvbetjeningsnøkkelen som finnes å få kjøpt, som passer til
mange hundre DNT-hytter i fjellheimen. Den, det ikke bare fjellheimen som gjelder. Oslomarka tror jeg kommer opp igjen nærmere 30 hytter, og i Østmarka det 7 stykker. Ja. Så det ganske godt. Du kan gå, du kan nesten gå en uke fra hytte til hytte i Østmarka, ja. Og til ubetjente, ganske små hytter, som du nødt til å boke på forhånd på nettet. Men da slipper du også faren for at du kommer til en full hytte. Da. Mm. Og det et kjempetilbud for både barnefamilier og folk som ikke har lyst til å slå opp telt, og som vil ha den lille grad av luksus. Men vær klar over at dette er altså, DNT har jo to typer hytter du låser deg inn i, av den laveste nivå, for å si det sånn. Mm. Da. Det jo både ubetjente og selvbetjente. Selvbetjente har mat, ubetjente har ikke mat. Så mat når du rammer selv, men ellers så kommer du til en hytte med gassapparat, stearinlys, ved, ja. Det jo enkel standard, men den nyeste jo ganske flott, og den på Huldreheim jo superflott. Ja, den virkelig flott, og den, jeg ikke overlattet enda, men jeg var der på åpningen, og den en fin, moderne hytte med flotte vinduer ut til Ramstadsjøen, og jeg tror de der også, i likhet med flere andre hytter, har kanor til utland. Ja. Så da kan du padle på Store Ramstadsjøen, og Røyrevannskoja som ligger i Låsbyvassdraget, to-tre kanor ligger der, Øvre Saga i Rausjømarka og Bøvelstad, ikke så langt unna, begge stedene, kanor til utland, store børtevann du kan padle, så her kan du virkelig slå mange fluer i en smekk, altså. Absolutt. Og et sånt tips der da, den Huldreheim og sikkert mange andre er jo stort sett boka i helgene, ja. Men i midt uke så er det jo nesten alltid ledig. Nei, ja, nettopp. Så har du mulighet til å stikke ut en tur midt i uka. Da har du marka for deg selv også. Ja. Men hvis den er ute på langtur da, er det en option? Ja da, og det, vi var en kompisgjeng som har kjent hverandre fra barndommen, som fant at nå må vi gå Østmarka på diagonalen, og vi tok bussen ned til hva heter det, Tangenbru i Enebak, liksom den helt sørligste punktet i Østmarka, og gikk derfra, satt av 4 dager, og lå i en privat hytte dag nummer 2, men ellers så var det i telt og gapahuk resten, og hadde 4 veldig flotte dager gjennom marka, og da endte vi opp på Ellingsrud, tok T-banen hjem. Ja. Så det går bra hvis man har litt tid på seg, og hvis du gjør dette om vinteren, så er det jo, har du mulighet for å gå fra vann til vann på ski, og da går det mye kjappere, så da, du kan faktisk gå en vintertur i Østmarka på kryss eller tvers. Mm. Så det, du kan få langturer også, og det, i det du kommer litt vekk fra den der 2-3 timer inn i marka-nivået, så har du jo skaven for deg selv. Mm. Og så har du jo flyktningeruta som er mettet opp også med en mulig langtur. Flyktningeruta er spennende å følge. Da kan du gå helt til Sverige hvis du har en... under krigen, de flyktningelosen som virkelig gikk der, de gikk jo det i ett sett. Bare med en liten hvil midtveis, og det helt ufattelig hvordan de kunne klare da å lose mer eller mindre turvante folk helt til Sverige. Altså, vi snakker om en strekk på rundt 12 mil. Ja. Men Østmarka-delen av det er rundt 3 mil, og de som har gått hele sier at det er Østmarka-delen som er den fine. Når du kommer på andre siden av Øyeren og skal videre til Sverige, så er det mye mer, lengre mellom vannene, og litt mer kjedelig skal jeg da, så å ta den der flyktningeruta, som jo er tegnet inn på kart, og den er skilta, og du følger blåmerka stier, og du går forbi Vangen skistue da også, så det er en fin tur å ta. Mm. En annen tur som går tvers gjennom Østmarka, er jo den som er skilta som Plankeveien, ja. Som var den gamle ferdselsåra, lenge før Enebakkeveien ble etablert, og nå snakker vi altså tidlig 1800-tall, og det var jo da en ferdselsåre som var etablert for at sagbrukerne skulle kunne kjøre plank fra, som ble sagt, på sagbruk i Enebakk, inn til Kristiania. Og da lagde de da en vintervei, som jo hovedsakelig går over vann og myrer, men også bygde sånn halvveis opp, så de kan jo komme der med hest og sleie med plankelass. Og den er også fint skiltet i dag, og en fin vintertur gjennom hele Østmarka. Ja, bra tips. Men på to hjul... Det har jo du også vært innom i bøkene dine. Finns det noen flotte sykkelturer i Østmarka? Ja, jeg skulle gjerne si ja, veldig mange. Det ikke så veldig mange, og jeg må innrømme at selv når jeg skal på ordentlig lange sykkelturer, så er det fristende å dra opp til Stryken eller nord i Nordmarka og sykle derfra gjennom Nordmarka, for der er det et sammenhengende veinett i mye større grad. Ja. Og det kommer nok at Løvenskiold som skogeier i Nordmarka er litt mer interessert i å få veier til å transportere ut tømmer på, enn
Oslo kommune og private skogeier i Enebakk og Losbybruk, som har vært litt mer opptatt av å ha veisnutter som går inn til de feltene sine, og ikke så mange gjennomgående veier. Mm. Men hvis du kan tåle å bære sykkelen din noen hundre meter, eller kanskje trille på sti, så kan du få noen fine rundturer. Så hvis du har et greit kart, så ser du at du kan ja, blant annet komme på baksida av Elvåga, få en runde. Eller som jeg nevnte til fots også, at du kan starte på Ellingsrud, og så sykle gjennom marka via Mariholte, og over mot Rustadsaga for eksempel. Mm. Men så har det blitt... I fjor så ble gamle Grønmo søppelfyllplass åpnet. Vi som har bodd i Oslo noen år, vi vet at Grønmo var liksom gjærein med høyt piggtrådgjerde, men endelig så, etter at søppelfyllingen har vært nedlagt i mange år, så fikk de vekk gjerdet og fylte på et topplag med jord og tilplanta. Og det gjør at når man før skulle gjennom Østmarka med sykkel, måtte en god runde nedom Enebakkveien på Klemetsrud, nå kan du sykle tvers over veien der, og holde deg i skabben hele veien. Så jeg har funnet ut at du kan sykle ganske lang strekk hvis du starter ved Losby-området, og så sykler du via Mariholte og demningen på Mariholte, og nesten ut av marka igjen ved Bøler-Oppsal-området, men holder deg inne i skogen, og da er det via noen små trillestier, så kan du komme deg til ganske langt nord i langt sør i Østmarka. Det blir en tur på rundt 60 kilometer. Ja, såpass. Ja. Som du da får på en tohjuling. Mm. Når vi snakker om sykkel, så må vi innrømme at jeg selv har kjøpt elsykkel for ikke lenge siden. Ja. og kombinasjonen elsykkel og fottur, det gjør at du kan komme ganske langt inn i skaven, og du kan på en måte starte fotturen ganske langt inne, og på en ganske bedaklig måte. Du slipper litt av en litt kaldet kjedelig transportetappen inne. Ja, nettopp. Og da sykler du fra døra, uansett om du bor på Grünerløkka, eller om du kommer med T-banen til Oppsal, eller Bøler, eller hvor du starter, da er det greit å starte ut med sykkel. Mm. Det er jo alltid litt diskusjon rundt stisykling og sånt, men der er vel noen ruter som er lagt opp for det også? Det er noen ruter, en av dem heter Pioneren blant annet, og det er vel NOTS, det heter den foreningen, ja. Norsk Organisasjon for Terrengsykling, som har vært med å anlegge dette i godt samarbeid med blant annet Oslo kommune, som har gitt dem lov til å tilrettelegge og la dette bli da en syklisttrasse, som det også er vel innimellom blir holdt noen enkle ritt på også. Mm. Men at det er en konfliktstoff, det er helt klart. Og særlig da syklister som kommer i litt for god fart på blåmerka stier, men min erfaring er at det egentlig ikke er noe problem. Det er de fleste syklister du møter sykler rolig og sier blitt hei, og nyter skogen akkurat som alle oss andre, uansett om vi sykler eller går på ski eller løper eller tar orienteringsposter eller hva vi driver med. Pioneren er det Østmarksetra som er utgangspunkt der, eller? Jeg lurer på om ikke du må litt lenger sørover inn fra Rustadsaga. Jaha, der. Men jeg har den ikke helt i huet, men nei, på nettet. Google hjelper deg. Det hjelper deg godt, ja. Hvis en skal over i, skal du si, båt, Østmarka er jo full av store og små vann. Noen henger jo nesten sammen, og andre må du bære litt. Ja. Men både kano og kajak er jo aktuelt. Ja. Og den ordentlig lange kanoruta gjennom Østmarka, den går jo det som heter Losby-Vassdraget. Starter ved Losby, som det er stor parkeringsplass på, så må du trille deg noen kilometer inn til Mønevann. Og fra Mønevann og ned til Søndre Krokvann, så er det nesten sammenhengende hele veien. Det er korte bæringer på fra 50 til 150-200 meter. Mhm. Så den egner seg både for store og små, veldig fin å ta. Enten som en dagstur, så kommer du deg kanskje ned til Røyrevann, kan overnatte på Røyrevannskoja, eller noen av de veldig mange fine leirplassene langs Røyrevann, og så kan du snu og ro tilbake igjen, padle tilbake igjen. Eller om du da vil ta hele veien til Søndre Krokvann, eller du virkelig vil ta den lange turen, og så bære over til Børtevann, som er et kjempesvært vann. Men advarsel. Det er en 2-3 kilometer å bære på ganske gjørmete og kronglete sti, så jeg har gjort det et par ganger, og hver gang bestemmer jeg vel for at jeg ikke skal gjøre det igjen, men det funker, og det er morsomt å komme over til et helt nytt vannsystem. Da. Og det med paddling, da, ja, jeg nevnte jo i sted DNT-hyttene som har kanor tilgjengelig, men det nærmeste vannet for veldig mange er jo nøkkelvann. Mm.
som var drikkevann fram til 85 var det vel, og nå frigitt for både bading og fisking og padding og alt mulig, og det å ta en kveldstur på nøklevann, det ikke gærent heller altså. Du ingen stor fisker, har jeg skjønt. Nei, jeg ikke det, og når vi drev Markastua Sandbakken, så når folk kom og spurte etter fisketips, så vi solgte fiskekort for OFA, det var det vi gjorde, og så sa jeg, sjekk ut OFA, altså Oslo Fiskeadministrasjon sin trykksaker, de vet det meste. Det masse men, flotte øretvann og sånt, det vet jeg. Så det, ja. Ja. Det skal være mulig å få fisk der. Men vi har jo så vidt vært innom skitur. Har du noen gode forslag der? Vintertur? Ja, det gjelder jo det som jeg nevnte, at hvis du ikke vil gå alt for mye opp og ned, så er det starte nord og gå til sør, og, eller starte ved Sandbakken og gå opp, så kommer du, kan du følge Låsbyvassdraget, nei, unnskyld, Elvågavassdraget hele veien. Mm. Så det er, men Østmarka er dessverre litt mindre snøsikkert enn Nordmarka. Ja. Men vær klar over at når du titter ut vinduet, om du bor på Vålerenga eller om du bor i Oslo sentrum eller et eller annet sted i Groruddalen, og kanskje tenker at nei, nå er vinteren over. Mm. Den er ofte ikke over. Så det er veldig ofte at snøen ligger godt bare du beveger deg en 50-100 høydemeter opp. Mm. Så vi har skiføre i Østmarka mye lenger enn mange tror. Det er ikke lenge siden jeg gikk inn til Mariholte på ski, og det var flere som gikk til fots i den parallelle veien, men det var helt utmerket å gå på ski med universalklister under skia. Altså. Ja. Men i kalde og snøfattige vintre så er det jo mange som har oppdaget turskøyting eller turskøyter. Ja. Der er jo også et par fine plasser. Og den fikk jo ekstra boost nå vinteren som var, for da var det en del ildsjeler nede på vannet som heter Langen, som fikk, eller var det egentlig 2 år siden de startet kanskje, det var det jo, fikk brøyta opp og høvla isen til en utmerket skøytebane på det lange Langenvannet og videre til Våg. Det er nesten en kilometer, eller? Ja, jeg tror det er mer enn det også. Ja. Men det litt utenfor Østmarka, da er du toucher inn i Sørmarka. Ja. Men når disse ildsjelene på disse vannene her lot entusiasmen smitte over på Oslo kommune, som jo har ansvaret for prepping av løyper i både Østmarka og den bynære delen av Nordmarka, så fikk jo også kommunens folk blod på tann og sa at nei, nå tidlig ved juletider var nesten ikke noe løyper å preppe i, så da lånte de utstyr og fikk etter hvert utstyr selv til å kjøre opp skøytebane på Nøklevann. Ja. Så det er mange tusen mennesker som bor rett ved, og den var så mye brukt, den banen. Jeg var og testet den en gang, ja, og det var fryd å kunne gå der, altså. Så det er, og det er sikkert ikke siste gangen kommunen tar seg bry med det, og jeg tror de også gjorde det samme på Steinbruvannet oppe i Lillomarka, opp fra Grorud. Og jeg lurer på om også jeg ikke har lest at de gjorde det på Sognsvann, eller noen bynære vann i Nordmarka også. Men da er det relativt trygt da, når det er kjørt opp. Når det er kjørt opp, så er det relativt trygt, ja. Litt tilbake til Østmarka, har jo også en del hemmeligheter som vi har snakket om i en tidligere episode her i podcasten Villmarksliv. Kan du kanskje løfte fram et par sånne spennende turmål som er koblet til det litt skjulte liv i Østmarka? Ja, hvis du ser på Østmarka-kartet og ser severdighetstegnet, denne kringla for eksempel, gir jo indikasjon på noen turmål. Og et turmål som er spennende er opp ved Haukjern, rett inne på Sarabråten. Ja. Da går du altså på en vanlig skogsbilvei 2-3 kilometer til Sarabråten. Spennende sted det også. Der er det ruiner og mye historie i de gamle grunnmørene der, men tar du da videre turen en kilometer til innover Blåmerkastid, så kommer du til vakre Haukjern, som du syder av klatreliv, for der er det klatrevegg som er, ja, jeg ville tippe at Kolsås er litt mer kjent og litt mer brukt, men du føler at dette er lillebroren, altså, som er også veldig mye brukt blant klatrere. Folk kommer langveis fra for å gå inn der og klatre. Og der har du en kløft, merkelig kløft, som har du istida igjen. Kløfta er vel en snau meter brei egentlig, og den blåmerka stien går gjennom den kløfta. Jaha. Og det er eneste kløfta, i hvert fall jeg vet om, som, eller eneste blåmerka stien, som man nesten må si at det er enveiskjøring på, for det nytter nesten ikke å møte noen gjennom der. Hvis du synes det blir litt klaustrofobisk å gå gjennom en trang steinkløft med langt opp over deg, ser du så vidt det er himmelen, så går han å gå utenfor også, men det er jo en morsom severdighet som helt klart kommer inn i kategorien hemmeligheter. Ja. Og så er det mange spennende utsiktssteder å dra til også. Enten du drar til Tømmerås for eksempel, som er høyeste punktet i Ski, eller nå Nordre Follo kommune. Lett tilgjengelig hvis du tar bil eller buss til Krokol.
jeg skal ikke påstå at det så veldig stor hemmelighet, for det veldig mange som på tur der, men det sikkert mange Oslofolk som aldri har vært på Tømmerås. Anbefalt, anbefalt. Eller om du tar tiden litt lenger sørover i marka til Kjæringøgda, fint brandtårn, eller tidligere brandtårn, som da gjort om til utsiktstårn. Så du har mange mer eller mindre hemmeligheter å titte på. Men forhåpentligvis så har vi klart å friste noen til å ha sagt, bruke marka, både de som bor i Oslo og de som tilreisende. Men dersom en liksom ønsker å bli skikkelig, skikkelig godt kjent i Østmarka, hva tipset da? Jeg pleier å råde folk til å kjøpe kart. Kart er viktig. Selv om jeg selv har laget noen bøker som jeg gjerne anbefaler, så sier jeg kjøp først kart. Og stol ikke på at du kan laste ned et kart eller følge et digitalt kart. Det er veldig greit å ha et papirkart innen rekkevidde. Så det er på en måte portåpneren for veldig mange. Og så er det mange da som kommer til Oslo, innflyttere, studenter, som tenker at Oslomarka er lik Nordmarka. Det er ikke det. Østmarka, Lillomarka, Romeriksåsene, Krokskogen. Det er mye marker rundt Oslo som er verdt en tur. Og hvis du da flytter til Oslo og bor på for eksempel Grünerløkka eller Etterstad, og da tar T-banen først ned til byen og så opp til Sognsvann eller Frognerseteren for å gå på tur, det er over bekken etter vann. Kom deg ut i Østmarka, det er bare noen få T-baneholdeplasser fra der du bor kanskje. Da kommer du til Skullerud, og så er det turen rett inn. Og hvis du, jeg nevnte det med kart, hvis du vil ha noe ekstra gulrot for å komme deg ut, så er det jo noe med å ha noe å lete etter, enten du er voksen, eller om du har med deg unge på tur, skattejakt, i form av for eksempel turorientering. Og det har i hvert fall trigget meg veldig. Området av Østmarka jeg sogner til, der er det det som heter Ola Dilt, som er Oppsal idrettsforening, har drevet med sånn turorientering. Konkurrerer ikke med andre enn deg selv. Og du tusler rundt og får da en del poster på hver av disse detaljerte kartene som du skal prøve å finne fram. Og så er det en liten seier hver gang du har funnet en post, og kanskje du greier å ta en 3-4 poster på en tur, og kanskje du greier å fare over en 2-3 kart og komme opp i en 15-16 poster. Og det synes jeg er viktig for å hjelpe deg ut, liksom da. Så blir du tvunget til å oppsøke nye områder, ikke bare gå de samme stiene hver gang. Ja, og det med tvunget til å komme til nye steder, du har jo det som heter kjentmannsmerke også, som skiforeningen kjører, nye kjentmannsmerke efter annet hvert år, med nye poster. Inneværende periode så er det dessverre vært litt få poster i Østmarka, litt for mange etter min mening, som Østmarka-fan, litt for mange i Nordmarka, men jeg tror den perioden som vil bli, den nye perioden som blir lansert nå til høsten, den tror jeg har flere Østmarka-poster. Men det med kjentmannsmerke, høyeste grad får deg ut til nye steder, de har valgt steder som har et eller annet vest, enten er noe historisk, fin utsikt, vegetasjon som er verdt å merke seg, det er en grunn til at du skal dra akkurat dit, og gjennom de kjentmannsmerkeheftene får du liksom historien bak også. Ja, bra tips. Og så har vi jo stolpejakten, som kanskje er litt mer i randzonen av marka. Ja, jeg har sett at det er stolpejakta som vel blir kjørt av lokale idrettslag, tror jeg. At den er mye av i randzonen av marka. Og noe jeg selv dumpet over tilfeldigvis for ikke så veldig mange måneder siden, var noe som het fjelltoppjakten, som utviklet seg fra Bergensområdet. Ja. Men hvis du søker på apper og finner fjelltoppjakten, kan du laste ned den, og der... I Østmarka har de vel en 6-7-8 fjelltopper, tror jeg. Eller fjelltopper, ja. Topper. Ja. som det går noen dra på. Da er den appen laget sånn at du sier pling når du nærmer deg toppen, og så kan du ta en selfie, og så kan du legge ut den, og så samler du rett og slett topper, og det finnes over hele landet etter hvert. Da. Spennende. Så det er også en morsom måte å trigge både voksne og barn på tur. Da er vår tur her i studio kommet til veis ende, og... Da må vi kanskje minne om at Even har skrevet flere bøker om Østmarka som du finner om du googler eller besøker den svært innholdsrike bloggen hans, østafor.no. Even, takk for gode tips. Veldig hyggelig å være her. God tur. Ses i Østmarka.